Hjertelig velkommen til en ny sending her, rett fra hjertet, eller fra hjertet til hjertet. I dag så skal jeg snakke om bønn. Bønn er jo et veldig omfattende tema. Jeg vil på ingen måte ha pratet ferdig om det i løpet av disse minuttene vi skal være sammen i dag, men det er mye å si om det. Det jeg skal dele i dag har jeg av en eller annen grunn fått mest motstand på fra mennesker som sier de ber mye. Kanskje du finner svaret på det her i dag. Altså som heading, når du ber, overbevis deg selv og ikke Gud. Fordi at mange har kanskje den forestillingen at klarer vi bare å mobilisere nok folk til å be, så vil Gud gripe inn. Altså, jeg har tro på at mange står sammen og ber. Det tror jeg er voldsomt viktig. Men når det gjelder bønn, så er det jo det aller viktigste, det er jo at man er enig. Ellers så blir det som et lass med staur som spriker i alle veier, og da slår det ene det andre i hjel. Så det er bedre at to og tre er enige om å be om noe, enn at 150 er der og sitter med mange hver sin forestilling om det. Takk for at du ser på. Skriv gjerne hvor du følger med fra. Takk for tilbakemeldinger. Takk for dere som sår inn. Alle som sår inn og gir. Og støtter økonomisk dette her. Hjertelig takk. Kommentarer, skriv det ned i feltet her. Hvis bare et visst antall mennesker ber, så tenker man at da kommer det til å skje, da kommer Gud til å gripe inn. Altså, det er ikke Gud som trenger å overbevises. Når det gjelder bønn, så er det mye viktigere, eller det viktigste er å være enig. Det er to og tre blir enige om. Være sammen. Gud kom jo ned til Babylon og sa at det menneskene fra nå skal ingenting være umulig for dem. Alt skal være mulig hvis de setter seg fore noe. Og det å sette seg fore noe i sitt hjerte, det er også kraftig og viktig når det gjelder bønn. Men i stedet for å overbevise Gud, så tror jeg heller det handler om at du selv, og jeg selv, blir overbevist om dette. Antall. Jeg tror man har hentet den konklusjonen fra Abraham. Når Abraham ba for Sodoma og Gomorra, og så går Abraham og snakker med Gud, og så sier han, hvis det er 50 rettferdige, vil du da spare byen? Går noe ned sånn der, ned til, han havner i hvert fall på tallet 10. Hvis det er 10 rettferdige mennesker i Sodoma og Gomorra, så spør Gud Abraham Gud om han kan spare byen. Og Gud sier han finner ikke tid. Og så har man tenkt da at kanskje at hvis man bare mobiliserer mange nok, så vil Gud ombestemme seg. Det handler ikke om at Gud ombestemmer seg, det handler om at du og jeg bestemmer oss. At vi vet at vi blir overbevist selv, og ikke tenker at vi skal overbevise Gud. Så mulig den ideen kommer derfra. Et rettferdig menneske, jeg har jo skrevet dette heftet, her har vi det, rettferdiggjort av tro. Og når jeg snakker om et rettferdig menneske, så betyr ikke det et egen rettferdig menneske, eller et viss moralsk godt menneske, men jeg snakker om, hvis du ser deg selv rettferdig i Kristus Jesus, da har du et utgangspunkt som er fenomenalt når det gjelder å få bønnesvar. Så hvis det gjelder antall og rettferdige mennesker, La oss se hva Jakob skriver da i kapittel 5, Jakobs brev, bror til Jesus. Han skriver i kapittel 5 i sitt brev, og vers 16, så skriver han da på slutten der i det 16. verset, ett rettferdig menneskes bønn har stor kraft og virkning. Ikke ti, ikke sånn som Abraham tenkte. Noen spekulerer på hvorfor gikk ikke Abraham ned, og kanskje Gud hadde grepet inn hvis han gikk ned til en eller to. Hva vet jeg, det blir bare spekulasjoner. Men så står det her, et rettferdig menneske, og husk, jeg tar det her igjen. Du er det rettferdige menneske. Din bønn har stor kraft hvis du først har overbevist deg selv. Jeg tror Gud allerede er overbevist. Gud har sagt hva han vil, Gud har sagt hva han tenker. Rogaland er inne, Romerike er inne. Tusen takk for at dere ser på. Skriv gjerne hvor du ser fra. I det 17. vers så sier Jakob, han sier, Elia var et menneske under samme kår som vi. Ok? Få det med deg. Han ba
inntrengende om at det ikke måtte regne. Og i 3 år og 6 måneder regnet det ikke på jorden. Og han ba igjen, og himmelen ga regn, og jorden bar sin grøde. Altså, et rettferdig menneskes bønn har stor kraft og utretter mye. Så tenker man kanskje også, altså jeg snakker nå her i innledningen om ideer man har, og hvor de kommer fra kan man jo bare spekulere på. Kanskje du er uenig med meg, det er fullt lov det. Men man tenker at antall, hvis man bare ber lenge nok, og det står om utholdende bønn, Men det betyr ikke bønn uten styring, bønn hit og dit og i alle retninger, men utholdenhet i bønn. Og jeg tror at den utholdenheten består først og fremst i at du klarer å holde fokus i ditt sinn. At du er overbevist om bønnesvaret, uansett tidsmessig hvor lang tid det tar. Dette her med utholdenhet, eller antall bønner, antall mennesker, antall timer i bønn. Muligens dette her er også hentet fra åpenbaringen, Johannes åpenbaring. Det er ikke mitt område å undervise fra i det hele tatt. Jeg forstår at det har forstått at Johannes åpenbaring er en åpenbaring av Jesus Kristus først og fremst. Men i Johannes åpenbaring, det 8. kapittel, så står det at bønnene er som en røkelse. Eller det står at engelen tok røkelseskaret og så sammen med de helliges bønner og kastet det på jorden. Men da står det jo egentlig ikke at det var noe positivt som skjedde utifra det. Det står tvert imot at jordskjelv og lyn og torden og alskens ting kom over jorden, og engelen tømte. Vi har kalt det i noen tradisjoner bønneskåler. Altså hvis man bare ber lenge nok, så tømmer Gud bønneskåler, så blir bønnebarna frelst og så videre. Jeg har tro på at du skal be for dine barn og dine barnebarn og din familie hele livet. Det er en oppgave. Så noen sier at jeg snakker nedsettende om bønn. Da vil jeg si fy skamme deg til å komme med en sånn uttalelse. Jeg har tro på bønn. Jeg vet at bønn er så viktig. Men jeg tror ikke på bønn i hytte og pine. Jeg tror på bønn som spesielt bønn kombinert med en aksjon, kombinert med en handlingsplan, er kjempeviktig. Så hvis det er noen som verdsetter bønn, så er det meg. Jeg begynte som evangelist, så har jeg hatt spesielt ei og to gamle damer som så det som sin oppgave å be for meg. Jeg skal ikke nevne navn, for jeg får ikke tid til å gå inn på dette, men det har betydd veldig mye for meg. Å ha hundrevis av mennesker som ber når man er ute og forkynner evangeliet. Paulus han ba, be for meg at det gir seg åpen dør, så jeg har tro på bønn. Så den som sier at jeg snakker nedsettende om bønn, burde gå i skammekroken og be Gud om tilgivelse. Der fikk jeg sagt det. Å overbevise seg selv. Skal vi be for at Gud skal forandre mening? Eller hvem er det vi skal forsøke å overbevise når vi ber? Dette er jo selve headinga på det jeg snakker om. Er bønn for å få Gud til å forandre mening? Eller har altså mye av min bønn i de siste 5-6 årene har bestått av å faktisk koble inn. Hvis du tenker deg en mottaker, du har en radiokanal, du må stille inn på den for å få sendinga. Og er det noe som jeg bruker veldig mye tid på i bønn, så er det ikke å prate. Det gjør jeg jo her nå, men jeg ber jo ikke nå. Men mye av min bønnetid benytter jeg til å innstille kanalen, slik at jeg kan lytte fra Gud. Og lytte til han, kjenne at jeg kommer på den frekvensen som Den hellige ånd er på. Så da går jeg inn i mitt lønnkammer, som er ikke her, men her. Det er ikke på loftet, det er ikke på soverommet, men det er inne i mitt hjerte. Guds rike innen i dere. Så ser jeg da også veldig masse belønning i det åpenbare. Så hvis man skulle snakke om bønn, altså det høres jo ut som Paulus som roser seg.
Og det kan bli patetisk, men jeg snakker ikke nå om bønn, for at jeg anser meg sjøl som en som har noe å skryte av når det gjelder bønn. Jeg har ikke det. Mitt bønneliv er veldig enkelt. Det blir enklere og enklere. Og det har mye av tida Hvis jeg skulle spurt Jesus om noe, det kan jeg jo for så vidt gjøre, men jeg lurer på hvor mye av tida i bønn brukte Jesus på å prate, og hvor mye av tida i bønn brukte han på å lytte, innstille sin ånd? Fordi at det står at når han kom ut, når dagen begynte, så var han forberedt. Kraften var over ham til å helbrede. Når du ber, hvem er det du prøver å overbevise? Ikke prøv å overbevise Gud. Den eneste personen som du trenger å overbevise, det er deg sjøl. Og klarer du først å, altså, hvis du klarer først å bestemme deg sjøl og bli overbevist sjøl, så er det meste gjort. Da har du et fenomenalt grunnlag for å få bønnesvar. Romerne 12 og vers 2 sier, og jeg har lyst til å lese det, fordi at Fordi at her står det, men bli forvandlet ved fornyelsen av deres sinn, så dere kan dømme. I den engelske bilen står det, så dere kan prove, altså bevise. Så dere kan bevise hva som er Guds vilje, eller vite hva som er Guds vilje, den gode, og som han har velbehag i, det er fullkomne. Og altså, Hva som er Guds gode vilje, hva som er hans velbehagelige vilje, hva som er hans fullkomne vilje. Det står at dersom vi ber om noe etter hans vilje, vi kan ikke be i hytte og pine. Dersom vi ber om noe etter hans vilje, da hører han oss. Men hvordan får vi vite det? Jo, ved fornyelsen av vårt sinn. Og det kan vi fornye ved Guds ord. Men det har også med at din ånd blir programmert. Sinnet er ikke bare her, det er ditt bevisste sinn. Men ditt underbevisste sinn, din ånd, er her i ditt hjerte. Så derfor, når jeg sier til mennesker, pek på deg sjøl. Det er ingen som peker her. De fleste peker, jeg må rette meg litt opp, de fleste peker her. Ok, så du identifiserer deg som person, som din ånd. Intuitivt gjør mennesker det. Gjør dette som et eksempel. Jeg har gjort det i store forsamlinger med hundrevis av mennesker. Og de fleste de peker ikke her, men her. Når jeg spør 'Hvor er du?' 'Hvem er du?' Pek på deg sjøl, og de peker der. Så bli forvandla ved fornyelsen av ditt sinn. Oppdater og oppgrader. Bestem deg. Overbevis deg sjøl når du ber. Det er veien til bønnesvar. Jakob han sier noe om dette her, om å ikke be i hytte og fine. Det blir mye Guds ord her i dag, og det er du jo selvfølgelig glad i. Men i Jakobs brev, det første kapittelet og vers 5, så står det om noen av dere mangler visdom, da må han be til Gud. Ok, så jeg tror, altså her er det jo et helt konkret bønneemne. Det er bønn om visdom. Men jeg tror jo at dette her er et bibelvers som egentlig har en allmenn betydning. Altså når du ber, og i dette tilfellet visdom. Men det er min forståelse av dette. Hvis noen mangler visdom, han må be. For Gud gir alle, villig og uten bebreidelse. Og så skal han få den. Ok. Og det er jo veldig gode ting å lese om Gud her. For han gir alle, villig og uten bebreidelse. Så du egentlig, hvis du bare tar den forståelsen, den innsikt vi får i hvem Gud er, åssen er Gud, så står det at i han er det ikke ja og nei. Ja og ammen. Han vil at Johannes sier i sitt brev, det tredje brevet, Johannes tredje brev, sier han: Min elskede, jeg ønsker at du i alle deler skal ha det godt, være ved god helse, like som din sjel har det godt. Hva er dette her for noen ting? Det er han som ønsker at du skal ha god helse, men like som din, på samme måte som din sjel har fremgang. Altså, det har med fornyelsen av ditt sinn, dine tanker, ditt sinn står i forbindelse. Det er en kobling mellom ditt sinn, dine tanker og den fremgang du har. Som et menneske tenker i sitt hjerte, sånn er han. Så de fleste søker forandring utenifra.
At noe skal komme. At den rette personen skal komme inn i ditt liv. Og, altså, bli den rette personen sjøl først, så tiltrekker du deg den rette personen. Så nok om det. Men her står det om noen mangler visdom, da må han be, for Gud gir alle, villig og uten bebreidelse, så skal han få den. Og så kommer pointet her i dag. Altså, overbevis deg sjøl. Men han må be i tro, uten å tvile. For den som tviler, ligner en bølge på havet, som drives og kastes av vinden. Og ikke må et slikt menneske vente å få noe fra Herren. Dette er jo kraftig kost. I den engelske bibelen så står det tvesinnet menneske, altså double-minded. Ustabilt i alt han gjør, sier King James-oversettelsen jeg har her. Som er like en bølge på havet som blåses og kastes av vindene. Og dette mennesket skulle ikke forvente å få noen ting fra Herren, står det på, i den engelske oversettelsen. Jeg skal gjøre det engelske programmet etter dette her på norsk nå. Og ofte føler jeg jo at jeg får det litt bedre til på engelsk på en måte, ikke uttalelsen da, men at når jeg har kjørt dette her på norsk, så er jeg litt mer varm i trøya, så nok om det. Men her står det at hvis du ber, så må du ikke drive hit og dit. Det er ikke ønskekonserten, det er ikke gardering 1 hjemme uavgjort borte, for å bruke fotball-tipping-språket, men du vet på hvem du tror, og du vet hva som er Guds vilje. Da kan du be om hva du vil, og du skal få det. Hebreerbrevet, det 11. kapittel, jeg er nå bare i innledningsfasen. Hebreerbrevet 11. kapittel, så sier forfatteren der, han sier at og her kommer ordet midt på kornet, står det, men tro er full visshet, altså full overbevisning, om det en håper. Eller full visshet om det en håper. Overbevisning om ting en ikke ser. På grunn av den, altså på grunn av full visshet, og på grunn av overbevisning om ting som de ikke så, så fikk de gamle godt vitnesbyrd. Og så har du hele kapitlet som handler om disse trosheltene som det står skrevet om. Hva var det som skjedde med de? De var overbevist. Altså, headinga i dag er jo, når du ber, overbevis deg sjøl. Og troens bønn, det er en overbevisning. Du er fullt overbevist om ting som du ikke ser. Jeg snakker nå om sinnet. Og når sinnet består på en måte av to avdelinger. Det er litt vanskelig å, på en måte, å beskrive det uten illustrasjon. Men sinnet har to funksjoner. Det bevisste sinn, men også underbevisstheten, det underbevisste sinn. Og Bibelen snakker om dette, bare at Bibelen bruker et annet. En plass bruker Bibelen dette begrepet at sinnet er vår ånd. Bibelen snakker om vårt hjerte. Hjertet er ikke blodpumpa. Men hjertet er menneskets ånd, det er sentrum. Altså når jeg sier pek på deg sjøl, så peker ikke folk her, men de peker her. Hjertet, det er sentrum i mennesket, det er det du er. Fra hjertet kommer, altså sånn du er, sånn det leves ut i ditt liv. Efeserne kapittel 4 og vers 23. Så sier Paulus her at bli fornyet i deres sinns ånd. Ok, så tenk tanken at ditt sinn, du har det bevisste sinn, tankene, sansene som observerer det du kan se, høre, lukte, smake, ta på og føle på. Men så har du det underbevisste sinn. Og det er det underbevisste sinn jeg snakka forrige gang om at det du tror på. Altså Romerbrevet 10 står det, med hjertet tror man til rettferdighet. Altså bibelsk tro, for å bruke det, eller tro som fungerer.
Eller tro som ikke fungerer. Eller tro som er på bærtur. Uansett, tro er i menneskets ånd. Og noen tror at jorda er flat. Det vet ikke jeg om det gagner de. Noen tror på vrangforestillinger. Hvor er den troa? Den troa har flyttet herfra og ned inn i menneskets ånd. Det kan være vrangforestillinger. Det kan være, ja, vrangforestillinger er et fenomenalt ord som dekker det. Jeg kjenner han ikke, men jeg vet om en humanetiker. Han er så fanatisk, altså han er mer fanatisk enn den verste. Altså hans humanismen er hans religion, men han er fanatisk. Han er så fanatisk, han har skylapper som går milevis ut, så han ser hverken til høyre eller venstre og så videre, fordi at han har kommet til tro på dette. Og du og jeg, vi har kommet, alt du tror på har på grunn av den du har valgt, eller de du har valgt å lytte til. Og derfor så setter jeg jo veldig pris på at du lytter til programmene her. Det er en enorm investering du gjør av din tid. Og jeg investerer også her i det jeg gir. Men vær nøye med, pass på hva du hører. Et bilde. Hvert eneste menneske du snakker med, hvert eneste menneske du har hjemme hos deg, hver eneste person som kommer og taler i din kirke, hver eneste samtale du har på en arbeidsplass. Men la oss ta dette her, for det er sensitivt, for det gjelder hele familien. Hvert eneste menneske som kommer inn og setter seg i sofaen hos deg, eller kommer inn for dørene og prater i din familie, dropper frø. Sår noen ting. De sår sine holdninger, de sår sin kritikk, de sår sin positivitet, de sår kjærlighet, de sår mistenksomhet, de sår overalt, sår du og jeg. Så troen, hjertets tro, det kommer av ting du har hørt. Troen kommer av forkynnelsen, på godt og ondt. Så vær nøye med det. Men tilbake til dette her med sinnet. La meg ta et eksempel. Hvordan skapes tro? Et tenkt eksempel. La oss ta lille Per eller Ola. Ola Nordmann, Kari Nordmann, lille Per, Ola Kari, hvem det måtte være, du velger navn. Lille Per vokser opp. Han har noen søsken, de er kjempeflinke. Lille Per får det ikke til på skolen. Han har vansker med å lese, han har vansker med å regne, han har vansker med å følge med. Og kommer hjem, nå er det jo borte med karakterer i vår kultur, men... Kanskje han en dag kommer hjem og har de dårligste karakterene i karakterboka. Og hvis da mamma og pappa sier, men Per, hvorfor kan du ikke fatte og begripe dette her? Se på søstra di, se på broren din, de forstår jo alt dette her. Hva er det som er problemet? Hva er det du ikke forstår? La oss tenke oss at dette er lille Per, som det sås i et lite sinn her oppe. Ord kommunisere med den ene hjernehalvdelen. Nå sitter jeg her liksom litt speilvendt for deg, så det er den høyre og den venstre hjernehalvdelen. Den ene hjernehalvdelen, den veldig overforenklet, selvfølgelig. Men den ene hjernehalvdelen, den takler sånne her ting som har med ord, matematikk, språk, læring, akademiske ting. Den andre hjernehalvdelen takler dette her med følelser og kreativitet og visjonering, fantasi, mens den andre er mer på dette fakta, såkalte faktaplanet. Hvis da ord begynner å kommunisere, hvis du kommuniserer ord til et lite barn og sier du er dum, eller antyder at dette barnet er dumt, eller ikke forstår noe, eller er mindre begavet, Så programmerer det noe her oppe, glem høyre og venstre her, det programmerer noe her oppe i tankene. En dag begynner lille Per, en dag hopper dette som er herfra, over i den andre hjernehalvdelen, slik at lille Per begynner å føle, ja men jeg er kanskje dum, jeg føler meg mindreverdig,
Jeg føler at jeg får det ikke til. Jeg føler at jeg er mislykket. Det de sier, er sant. Vet du, i det øyeblikket, ord kobles med følelser, skjer en programmering i det underbevisste sinn, og lille Per har fått et paradigme, en tanke, en tro, som gjør at resten av livet, hvis han ikke får omprogrammert dette, og takk Gud være takk og lov, det er mulig å omprogrammere feile programmeringer. Og det er jo det vi holder på med her nå. Og alltid når vi forkynner, så er det å omprogrammere feile tanker, feile bilder av Gud. Men nok om det. Men fester dette her seg først ved tanker og følelser, og dette her blir noe som blir et hjertes tro, så lever lille Per resten av livet som en taper på disse områdene her, og han beviser at det de sa, det han følte, det er sant. Så før du ber, vær sikker på at du har overbevist deg selv. Mat ditt underbevisste sinn med de ting som du ønsker å se i livet. Ideer om god helse, kjærlighet, alt det som er godt, alt det som tales vel om, alt det som er æreverdt, høyverdig, tenk på det, sier Bibelen. La ikke noen leie rom i hodet ditt. Vær nøye med dette her. Vi skal bruke litt tid på dette her. Tenk tanker som har med favør. Tenk tanker som har med muligheter å gjøre. Du kan selv egentlig bestemme det. Men la meg smette inn her litt. Du kan si, det er ikke alltid så enkelt. Du sitter her og hører på meg nå, og jeg sitter her og prater til deg nå, men jeg tenker ikke, nå må jeg puste. Jeg tenker heller ikke, nå må jeg passe på, når jeg prater, så må jeg også passe på at hjertet slår. Det skjer automatisk. Og noe av det, vi tenker at, når vi sier vi tenker, bare ordet der, jeg tenker, så tenker man at man tenker bevisst. Det er faktisk akkurat som hjertet slår. Tankene bare kommer, de farer hit og dit. Og hvis ikke du og jeg blir bevisst på dette her, så er vi et offer for omstendigheter, og vi er et offer for det som har blitt fortalt, at vi er et offer for det som ligger utenfor oss selv. Men all forandring, all permanent forandring, begynner med at vi blir bevisst på dette her, og skape den forandringen. Og det er derfor jeg sier her, mat ditt sinn og dine tanker, det kan du gjøre med å lese, det gjør du med det du hører på. Og ikke bruk tid på å høre på det du ikke vil ha. Ikke studer det du ikke mediter på djevelens løgner. Ikke mediter på alt som kan gå galt. Hva er det som skjer når folk våkner klokka 3, klokka 5 på morgenen, og så kjenner de, går firmaet konkurs? Hvordan går det med barna? Forstår du? Det er ikke sånn at du har satt klokka på ringing, at nå skal jeg våkne klokka 3 på natta for å begynne å tenke på dette her. Det bare kommer der. Hvor kommer det fra? Det er akkurat som hjertet slår, så er det bare der. De tankene kommer. Hvor de kommer fra, har vi ikke tid til å prate om her og nå. Men tenk på det du vil ha. Overflod, gode ting. Økonomisk overflod, helseoverflod, fremgang i alt det du gjør, fremgang i tanker, fremgang i kreativitet. Og ikke tenk på det du ikke vil ha. Men det kommer automatisk. Hvis ikke du gjør noe med det, hvis ikke du blir sjefen her oppe, så kommer du automatisk til å komme inn i tanker og der du tenker på det du blir. Tankekjøret kommer på ting som du ikke vil ha. Fortell ditt sinn hva du ønsker å tenke. La meg gi deg en sjokkerende informasjon her. Hjernen din tenker ikke. Ok? Og det er ikke noe, jeg vil ikke si dette her for å liksom latterliggjøre deg, men hjernen tenker ikke. Øynene ser ikke. Dine øyne ser ikke. Det er hjernen som ser. Det er synssenteret i hjernen som ser. Og så er det resten av hjernen som tolker det øynene ser. Øynene er bare vinduene ut. Hjernen din tenker ikke. Albert Einstein, en av de
kloke mennesker, smarte mennesker, høyest IQ som kanskje har levd blant dem. Hans hjerne fins enda i USA, på et eller annet museum, tror jeg. På sprit. Der er den konservert. Men den hjernen tenker ikke, for den er separert fra Einstein. Einstein er død. Hjernen tenker ikke. Det er du som tenker. Hjernen, du bruker hjernen. Hånda mi er ikke ute på egen hånd. Hånda mi er et redskap for det jeg bestemmer hånda skal gjøre, hvis det har de motoriske funksjonene i orden, vel å merke. Så det er jeg som bestemmer at jeg holder oppe dette manuskriptet. Jeg peker på deg. Det er noe som jeg bestemmer. På samme måte er det med hjernen. Du bestemmer hva hjernen skal tenke. Din hjerne tenker ikke. Det er du som bruker hjernen. Og du skulle vite hvordan du opererer denne hjernen. For at den hjernen vil gi impulsene til programmeringen i ditt sinn. Som jeg sier her til å begynne med, når du ber, bestem deg, jeg må se tilbake, overbevis deg selv, hva? Overbevis deg selv, og ikke Gud. Så ditt sinn, ditt bevisste sinn, skulle du gi strikte instruksjoner. Og dersom ikke du forteller hjernen din hva den skal tenke, dersom ikke du styrer denne her bedriften, så kommer omstendighetene og det som er rundt, kommer til å ta hånd om hele virksomheten her og mate deg med masse forskjellige ideer. Så ikke la noen tanke eller idé ta bolig i ditt sinn, i ditt bevisste sinn, uten at du først har eksaminert det, undersøkt det, og valgt å ha denne ideen i ditt sinn. Og har du tanker som ikke altså bitterhet er ikke godt. Tilgivelse er den beste tanken du kan gi deg selv. Selv om vedkommende som du tilgir, absolutt ikke har gjort seg fortjent til deg, det er det beste du kan gjøre for deg selv. Det er å eksaminere denne tanken om utilgivelighet. Og så finne ut at denne tanken er ikke noe som skal ha sin virksomhet her. Men tilgivelse, kjærlighet, glede, fred, velsigne den som forbanner deg. Hvis dette har vært lett, så har vi ikke behøvd å ha det i Bibelen. Hvis dette her var veldig enkle ting, så det er ikke enkle ting. Fordi at vi har følelser og har blitt såret og minner og alt dette her som gjør at dette kan gnage inntil du sparker disse. Du må anse dette her som fiender som vil torpedere ditt bønneliv og ødelegge fremtiden for deg, og kanskje fremtiden for din familie, for dine barn som blir besmittet av dette her, sånn at det skjer lekkasjer inn i fremtiden. Josua, han sier velg i dag hvem du vil tjene. Så du velger. Ikke la andre mennesker velge for deg. Du velger. Fortell ditt sinn. Konstant, hele tiden, hva det skal tenke om din helse. Fremgang. Jeg bruker disse ordene. Jeg elsker disse ordene. De som hater disse ordene, dem må være noe feil med. For da kan du ha sagt, tenk på tilbakegang, tenk på nederlag, tenk på fiasko. Da burde jeg jo vært i hvert fall avsatt. Det har ingenting her å gjøre. Men janteloven og alt dette her, det gjør at man ikke skal bruke ord som suksess, overflod, fremgang, ha overflod av penger, ha nok til alt du behøver. Forstår du? Dette her frustrerer enkelte mennesker. Det må det gjerne gjøre. Når jeg kommer tilbake nå, jeg skal kanskje ta et par uke pause her fra sendingen, så det er mulig jeg ikke er her neste lørdag eller søndag. Men helga deretter så har vi sommerbibelskolen 6. til 9. august her i Nordkjosbotn. Kom. Dette kommer til å bli fenomenalt.
Der kommer vi til å prate om masse av disse tingene her. Og temaet, vi har hatt det samme temaet i 12 år. Vi forkynner Kristus. I ham er det ja, han vil at du skal ha det godt, være ved god helse, like som din sjel har det godt. Så tenk på dette her. Ikke mat ditt sinn med å tenke på skuffelse, bitterhet. Ikke la sinnet ditt være på drift. Jeg har lest en bok nettopp om Napoleon Hill, han som skrev boka Think and Grow Rich. Han har også skrevet en annen bok, et intervju med en utspørring av djevelen. Og det høres jo litt dramatisk ut, men det er ikke verre enn at det er mange som har hatt satt fokus eller tatt den vinklingen på ting. Og det som djevelen da sier i denne utspørringen her, det er at han har kontroll over de fleste mennesker i denne verden, fordi at de er på drift. De driver. De er som Jakob sier i det første kapitlet. De er tvesinnet. De driver hit og dit alt ettersom hvor vindene blåser. Og det er akkurat det motsatte jeg snakker om her i dag. Og hvis du er på drift inn, hvis du kommer drivende inn i, når du skal be, ja, da slår den ene bønna ihjel den andre. Men jeg må gasse på her nå, fordi at tida går i godt selskap. Takk for at du lytter til. Så det er mange som er på her, og det setter jeg pris på. Folk ber også at Gud skal forandre dem. Å Gud, må du forandre kona mi? Må du forandre økonomien min? Forandre helsa mi? Forandre, sett meg fri fra skuffelser. Ok, det finnes en måte å gjøre dette her på. Så når skal du begynne å gjøre dette? Når skal du gripe inn i ditt liv selv? Fordi at når du griper inn i ditt liv selv, og når du bestemmer deg, og når du da ber, så skjer denne fantastiske koblingen. Dette her er sterkt, det her har jeg ikke skrevet ned engang. Men det som skjer, det er at når du har bestemt deg, herfra har du programmert ditt underbevisste sinn, slik at du har overbevist deg selv. Vet du hva som skjer da? Da setter alle himmelens krefter settes inn for å bringe deg resultatet av det som du ber om. Dette er fantastisk. Så folk ber om at økonomien skal forandres. Men de er ikke interessert i å forandre sin måte å tenke på når det gjelder økonomi. La meg bare få inn dette her når det gjelder økonomi. Vet du hva? Penger er kjempeviktig. Hvorfor det? Fordi at den tiden du har brukt på å få disse pengene på jobb, den får du aldri igjen. Men hva er det du har fått? Når du har svidd av tiden, den får du aldri igjen. Men du setter igjen med det som vi kaller for lønn. Og disse pengene kan du bruke til å investere, slik at du til og med kan finne det i evigheten. Derfor er det viktig å snakke om økonomi. Hvorfor snakker jeg om økonomi? Jeg må komme inn på dette, for det kommer ikke tilfeldig. Det kommer av at vi har bestemt oss for at vi har overflod til all god gjerning. Ok, min historie begynner ikke med at jeg ble født inn i en rik familie. Jeg ble født inn i en rik familie på mange måter. Og jeg er glad for den økonomiske visdommen jeg fikk av mine foreldre. Der jeg så forskjellen på hva som er aktiva og passiva. Da de lærte meg at skal vi kjøpe en bil, så betaler vi den kontant. De kjøpte ikke bil, de kjøpte ikke TV, de kjøpte ingenting på avbetaling. Utenom huset som de bodde i. Og når de solgte det huset, så hadde det på 25 år hadde det økt ekstremt i verdi. Fantastisk. Så det lærte jeg, det takker jeg Gud for. Men jeg vokste ikke opp med masse penger og sånne der ting. Far min var en arbeider, jobbet i fiskeindustrien, bygningsindustrien. Slutta i sin karriere som portør på sykehuset i Tromsø. I lang historie, og min mor jobba i serveringsbransjen. Først på hotell, og så på kafeterier, og så videre. Men jeg overbeviste meg selv. Vet du hva dette her er? Nå skal jeg fortelle hemmeligheten. Jeg overbeviste meg selv om at jeg kunne dele evangeliet med millioner av mennesker.
Og når overbeviste jeg meg sjøl? Når jeg hadde 1000 partnere? Når jeg hadde 200 partnere? Nei. Når jeg gikk 15, 16, 17 år gammel på gatene i Tromsø og delte ut traktater og fortalte én og én og én. Ett menneske. Hadde et publikum på én og to. Og fortalte dem om hva Jesus kunne gjøre for dem. Og fikk se at flere ble frelst av dette. Det var fantastisk. Men da var jeg allerede overbevist om at jeg skulle vinne tusener for Gud. Og titusener. Og hundretusener. Og vi har på de siste fem årene gitt ut nesten 800.000 oppfølgingshefter. Bare på de siste fem årene. Jeg snakker ikke om 40 år. På de siste fem-seks årene gitt ut ca. 800.000 oppfølgingshefter fra mennesker som ønsker som har sagt ja til Jesus for å bli frelst. Sagt ja første gang i sitt liv. Jeg overbeviste meg sjøl når jeg ikke hadde noen økonomiske forutsetninger. Jeg hadde heller ikke kontakter. Jeg hadde heller ikke noen som kunne åpne dører for meg. Men jeg overbeviste meg sjøl i min ånd. Og så ba jeg, og så så jeg at himmelens krefter, himmelens Gud, han har vært med. Han har reist opp partnere, han har reist opp forbedrere, han har reist opp økonomi. Hvorfor det? Fordi at jeg var overbevist sjøl om at dette her, det var allerede en virkelighet i meg før jeg så det med disse øynene her. Så derfor forteller jeg deg i dag hvordan du kan oppleve dette her. For det er det jeg ønsker å dele med deg. Du skal vite sannheten, og sannheten som du kjenner til, skal sette deg i frihet. Så det er her jeg har disse tingene fra. Jeg starta dette her med ingenting. Jeg jobba. Når jeg begynte som evangelist på fritida, så jobba jeg med å vaske gulv. Rense gulv vegg-til-vegg-tepper. Pussa vindu i Tromsø. Jeg jobba samtidig i Hertz bilutleie. Jeg gjorde bilene klar, leide dem ut til kunder, skrev kontrakter og evangeliserte. Men det jeg så inni meg, det jeg var overbevist om, det var at jeg skulle få lov til å vinne millioner for Gud. Ok, men så lenge, nå skal vi slutte snart, så lenge du er bare her i ditt bevisste sinn, så vil ingenting forandre seg. Ditt sinn, ditt bevisste sinn, altså det her oppe, tankene, fornuften, det begynner der. Det begynner med en tanke. Alt begynner med en tanke. Og tankene kommer fra noen som du hører på. Mine tanker begynte med at jeg så Troens bevis. Med Arild Edvardsen så bildet av Osborns kampanjer. Jeg var bare en guttunge da min far abonnerte på Troens bevis. Og fikk boka 'Helbrede de syke'. Det så Arild sine kampanjer med tusener av mennesker. Det fødtes en tanke. Det skal Det blir din drøm. Ok. Men det var fortsatt bare en tanke. Så ditt sinn vil fortelle deg, vil gi deg en idé. Tankene her, det bevisste sinn, vil gi deg en idé om hva du skal gjøre. Men det vil aldri fortelle deg hvordan du kan gjøre det. Hør her. Spør alltid Eller det bevisste sinn vil alltid spørre deg om, og komme med dette spørsmålet, som dette hodet her ikke er skafta til å kunne utrette. Nå skal du høre. Jeg prøver å få dette her til. Det bevisste sinn vil alltid Når du vet hva du skal gjøre, så kommer fornuften og spør, men hvordan skal det skje? Og det er da du ikke ser noen løsning. Ja, og det var det Jomfru Maria, når engelen kom, så sier jo engelen dette budskapet, du skal føre en sønn. Og så sier hun, ok, men jeg vet ikke hvordan det skal gå til. Og så kommer han med svaret. Den hellige ånd skal komme over deg. Ok. Fordi at det bevisste sinn, det virker kun ut ifra det dine øyne, ører, sansene, det som omgivelsene kan fortelle. Det de kan se, kjenne på, smake og oppfatte med det bevisste sinn. Og derfor så når en tanke kommer, og et spesielt tanke om å gjøre store ting, så har ikke det bevisste sinn, det har ikke noen løsninger. Det kommer alltid med et spørsmål, og så ser det tilbake på. Ja, men du har jo ikke penger, du har jo ikke muligheter, du kjenner jo ingen, og så videre. Så det er derfor hvordan det kan for å finne ut hvordan du skal gjøre dette her,
så må du må du overbevise ditt underbevisste sinn, programmere din ånd med. Og jeg skal fortelle hvordan du gjør dette. Programmere din ånd med at 'jeg kan gjøre det', 'jeg kan ha det', og 'jeg kan være det'. 'Jeg kan utføre det som jeg tenker'. Og da er det bare spørsmål om tid. Jeg snakker nå om lille Per. Det begynner med tankene. Begynn å føle det du tenker. Begynn å føle det du ber om. Begynn å flytte inn i oppfyllelsen av det du ber om. Første Johannes brev. La oss lese det. Første Johannes brev. Vers 14. Og dette er den frimodige tillit vi har til ham. At dersom vi ber om noe etter hans vilje, så hører han oss. Det har vi jo snakka om. Og så kommer det. Og dersom vi vet at han hører oss, hva vi enn ber om, da vet vi at vi har fått våre bønneemner oppfylt hos ham. Så når vi vet at han hører oss, når du ber, tro at du har fått det, underviste Jesus om her. Så det å overbevise sitt underbevisste sinn, det var det den blodsyke kvinnen gjorde. Dette var ikke noe som skjedde. Hun hadde vært syk, hun hadde hatt blødninger i 12 år. Hun våkna ikke på morgenen. Jeg tror absolutt en sånn sak som gjorde at hun brøyt igjennom alt av motstand, masse folk, hele konteksten, hun som var uren i henhold til jødisk forskrift, hun hadde blødning, hun skulle ikke være i nærheten av folk. De som kom borti henne, ble uren. Google jødedom, så ser du at altså, de ortodokse jøder har det akkurat det samme i dag. Så hun var ansett som uren, men hun støta borti masse folk. Hvorfor det? For hun var så programmert, ikke her, men her. Hun var så, for hun sa med seg sjøl, kan jeg bare få røre ved kanten av kappa hans, så blir jeg helbreda. Det er akkurat dette her jeg snakker om her. Hun overbeviste seg sjøl. Hun var fullt overbevist før hun tok sandalene på den dagen hun hørte Jesus var i byen, og gikk der. Hun gikk rett gjennom mengden og rørte ved kanten av kappa hans. Og du kjenner historien. Jesus spurte hvem rørte ved meg, og disiplene sier det jo så mange, alle rører ved deg. Nei, Jesus sa det var ei som rørte ved meg, for den kraft gikk ut av meg. Hva er dette her? Når du ber, overbevis deg sjøl. Vær overbevist om at du har det du har bedt om. Programmene i hennes underbevisste sinn, i hennes ånd, i hennes hjerte. Det funka perfekt. Og det var ikke noe som hun i hu og hast programmerte den samme morgenen. Det var noe som var allerede programmert der over en tid. For hun hørte ryktene om Jesus, og hørte historien om han. Amen. Så du kan bare bruke ditt hjerte, din ånd, for å finne ut av hvordan dette skal gå til. Så når du vet hva du skal gjøre, så går du videre. Så stanser du ikke her for å prøve å tenke dette her ut, men du ber det ut fra ditt hjerte, så vil svarene komme, og du vil se hvordan dette skal gjøres. Og en ting til. Du skifter gir. Men bare sånn her, ikke en liten bisetning, et enormt element i dette. Når du vet hvor du vil, vet hva du vil. De fleste vet ikke hva de vil. Ja, Guds vilje skjer. Ok. Det er jo ikke for ingenting Jesus spør 'hva vil du jeg skal gjøre for deg'? Forstår du? Han kunne heller ikke Det har en absolutt meget viktig hensikt når Jesus stiller disse spørsmålene. Ikke sant? Kommer det en mann med en blind stokk, med en hvit stokk, så skjønner jo alle at du behøver ikke være profet for å se at denne mannen er blind. Men Jesus ville likevel sjekke hva som lå i hans ånd. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? At jeg får mitt syn igjen. Så samme øyeblikk fikk han syn igjen. Så var det her. Når du vet hva du vil, så tar du og bringer åssen dette her skal gå til, og hvorfor du vil at dette skal skje. For det er når du har en sterk nok årsak, en hensikt til det du ber om.
Du vet at du ber om at du skal få en plattform for å preke evangeliet, for at titusener av mennesker skal bli frelst. Jeg snakker nå om meg selv. Så vet jeg at jeg har en meget sterk motivasjon for dette her. Det å se mennesker gå over fra døden til livet, fra mørket til lys, fra Satans makt og til Guds underfulle fred og glede i Jesus Kristus. Så når du vet hva du vil, tanken er født der, så bringer du det til ditt hjerte. Amen. For med hjertet tror man. Og så overlater du til Gud å åpne vei for deg. Men du går, og han vil gi deg hint, han vil gi deg visdom. Han vil gi deg tegn på veien som du skal følge. Og Kristus begynner å virke i deg. Og jo sterkere hvorfor du har, altså jo sterkere overbevisning du har hvorfor du vil gjøre det, ikke bare hva du vil gjøre og overlate hvordan det skal skje til Gud, men hvorfor Gud skal gjøre dette, hvorfor dette skal bli en realitet. Ai, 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 det er tre ord her. Ok, hva vil du? Du må overbevise deg selv. Hvordan det skal det gå til? Og for det tredje, hvorfor? Hvordan? Og hvorfor vil du? Hva er din beveggrunn? Så, til slutt her. Flytt inn i slutten. I begynnelsen på måneden, så kan du, i begynnelsen på en kalendermåned, så kan du flytte inn i slutten av måneden. Det er fullt mulig. Når du våkner på morgenen, så kan du flytte inn i avslutningen på dagen. Du begynner arbeidsuka på mandag, men du kan allerede være på fredag og vite hva som har skjedd i løpet av de dagene der. Hvordan det? Å flytte inn i bønnesvaret. Å se resultatet på forhånd. Jeg tror jeg bare må avslutte der. Takk for dere som har fulgt med. Bosett deg i, flytt inn i bønnesvaret. Flytt inn i oppfyllelsen av det du ber om, fordi at du har overbevist deg selv. Så dette ble, jeg føler bare jeg har fått sagt litt grann. Til slutt, det er sommer, det er ferietid når jeg gjør dette opptaket her, eller gjør denne sendingen her. Misjonsarbeidet går frem. Hver eneste måned så sender vi ut 100.000 på 100.000 av kroner ut i misjon. Og vi har vi snakker en del om penger, fordi at hvis du har barn som trenger mat, så må du også tenke på hvordan det her skal gå, hvordan du skal få finansiert dette. Har du lyst til å være med og så inn en sommergave til misjonen, så kan du bruke VIPS 13.500 eller konto nummer 4710410407. Du vil se det overfor her eller under, alt dette som hvor du ser. Og vil du gi en sommergave til oss, til meg og Trine, så kan du bruke VIPS 977, må bare se her, 977-64168. Det er VIPSen, eller kontonummer 4710-60-41454. Til slutt, til aller slutt, aller sist, har du ikke fått tak i denne her. Wow, denne må du bestille i dag. Og jeg er så veldig glad for at bare hver eneste uke sender vi ut 10, 20, altså enkeltbestillinger, 50. Det går ut hundrevis av disse her bøkene, og har bestilt 1000 nye. Så rettferdiggjort av tro, gull verd. Du er gull verd. Gud velsigne deg. Jesus er glad i deg. Jeg er også glad i deg. Takk for tida. Takk for tida jeg fikk sammen med deg.